Da skal jeg prøve å si litt om kommunereformen, sett fra Ulstein sin ståstad. Og jeg skal si litt om reformen, om prosessen, hva vi har gjort og så videre. Dette bildet her som jeg har bak meg, det viser Ulsteinvik i 1963. Altså ett år før forrige kommunereform. Så dere ser så er bygda blitt ganske mye annerledes på disse her 54 årene. Og hvis vi nå prøver å tenke oss like langt fremover som denne kommunereformen her er meint å være, så har han kanskje et perspektiv. Litt videre her i Ulsteinvik sentrum fra samme tid. Dere ser det ikke så mye av det som vi kjenner igjen her. Biblioteket, samfunnshuset som nettopp er revet, Stratosbygget, ja, enkelte tar bygget i Bjørndalveien. Og ellers her er det bare Makkefjøret. Litt lenger ute så ser vi gamle kommunehuset her, Sjøborg, som dette her huset her er oppkalt etter, og vi ser Fannemelbygget med der som kaffebaren er, og noen få hus. Men vi ser at det oppe i Amfiet så er det relativt lite bebyggelse. Ellers et lite tidsbilde fra den tida. Så vi ser det at det både teknikken og motene har endret seg litt fra den tid. Men det er ikke bare moten og teknikken og Ulsteinvik for den del som har endret seg på disse årene her. Det har i veldig stor grad kommunene gjort. Når vi hadde siste kommunereform, så var kommunene, hadde de noen få ganske enkle oppgaver som man drev. Og det var relativt oversiktlig. I dag så er kommunen den aller viktigste velferdsleverandøren i samfunnet. Vi er første linje på veldig mye. Dere merker det selv, dere bruker mange av tjenestene i løpet av en dag. Oppgavene blir mye, mye mer komplekse og omfattende enn hva det var. En annen ting er at det, i 1964 så hadde rådhuset en stor betydning. Det var dit folk henvendte seg når de skulle ta kontakt med kommuner og så videre. I dag så skjer det i stor grad på internett. Altså vi er ikke like avhengige av rådhuset som vi var den gangen. Skal jeg si litt om hovedmålet til reformen? For dette her er jo regjeringen som er fastsatt hva som er viktig. Hva han ønsker å oppnå med reformen? Jo, det er at han skal ha gode og likeverdige tjenester til innbyggerne. I Norge så har vi generalistkommune, det vil si at det er alle kommunene, enten de er små eller store, så skal de løse samme oppgavene. Utsira med sine vel 200 innbyggere skal løse akkurat samme oppgavene som Bergen med sine 250.000. Og det forstår vi at det er verdt det vanskelig. Så derfor ønsker regjeringen å ha mer likeverdige kommuner. En ønsker mye større helhetlig og samordnet samfunnsutvikling. Litt som et apropos til det Ole Helge her sier, at det er med å se regionene i litt større sammenheng, og så prøve å utnytte de ressursene som er der. Et annet problem i dag er at det byområdet, en del byområder, de vekser ihop. Slik at du kan ha en kommune på en side av gata, og en andre kommune på en annen side av gata, og begge har hver sine kommuneplaner og hver sine mål. Det er en utfordring, spesielt på det sentrale Østland. Så ønsker han mer bærekraftig og økonomisk robuste kommuner. Og la meg bare si med en gang da, der er ikke noe direkte sammenheng mellom å ha store kommuner og det å være god og drive godt. Vanylven er jo den kommunen her blant disse fem som har drevet best økonomisk. Og der er den nest minste. Men når han er større, så er han mindre sårbare for store utgiftssvinginger. Det er det det handler om. Så ønsker han å styrke lokaldemokratiet og gi kommunene flere oppgaver. Og mange innvender det at det er ok, hvis vi får større kommuner, så blir det bare lengre vei til politikeren, ikke sant, som jeg har lyst til å påvirke. Jeg kjenner ikke til å ha samme påvirkningskrafter da. Og det kan nok kanskje
være sant. Men det dette her handler om, det er at han ønsker å gi kommunene mer selvråderett. Og spesielt nå så ønsker han å få med, gi kommunene større selvråderett i plan- og byggesaker. Og det er jo der kommunene egentlig har hatt mest lyst til å ha god styring selv, og vil helst ikke bli plaget av hverken fylkeskommunen eller fylkesmannen. Eller andre statlige etater, for så vidt. Så ligger det noen viktige føringer, derfor er jeg invitert Ole Helge hit i dag. Og det er at det vi ønsker at det skal bygge de nye kommunene rundt det som vi kaller funksjonelle bo- og arbeidsmarkedsregioner, som vi nettopp ble presentert for. Så ønsker en at det skal etablere store nok fagmiljø som sikrer god kvalitet og rekruttering. I dag så er det slik at det er små kommuner som har små fagmiljø, de er utrolig sårbare. Du kan ha et kjempegod tjeneste en dag, fordi at du har veldig flinke ansatte. Men neste dag så har du et rasert tjenestetilbud, fordi at det vedkommende har blitt sykemeldt eller ja, et eller annet. Forsvinner fra en dag til den andre. Og det, så små kommuner er veldig sårbare. Og også en del mellomstore kommuner med veldig smale fagfelt. Og det er derfor vi har så mye interkommunale samarbeid som vi har. Ja, der ligger ikke noen minste krav til antall innbyggere, men ekspertutvalget de anbefaler 15 til 20.000. Men det er ikke noe absolutt krav. Interkommunalt samarbeid bør reduseres til et minimum. Man bør styre tjenestene sine, ikke gjennom avtaler, gjensidige avtaler mellom mange kommuner, men man bør styre dem gjennom instruksjon, direkte instruksjon. Vi ser det at det å endre på avtaler i interkommunalt samarbeid, det kan ofte være komplisert, for det er at du skal ha liklydende vedtak i alle eller deltakerkommuner. Så er det et ønske om å ha gode lokale prosesser, at dere som sitter her skal få medvirke til prosessen. Og så ligger der noen føringer i det nye inntektssystemet, som vil premiere større kommuner og vil straffe små og middelstore kommuner. Alle kommuner i dag har det en kaller et basistilskudd. 13,5 millioner får alle kommuner, enten det er Utsira eller Oslo kommune, for å kalle seg en kommune. Og det er det jeg nå ønsker å gjøre noe med. Det som ligger i forslaget nå, det er at Ulstein kommune vil tape omtrent 7 millioner i året på det. Og til sammenligning da, så koster det omtrent 6,8 millioner å drifte legetjenester i året i Ulstein. Eller kapitalutgiften til Arena Ulstein er omtrent 7 millioner. Så det er sammenlignbare tal. Skal jeg si litt om milepæler og vedtak? Prosessen ser dere her, det startet i 2014, skal iverksettes fra 1. januar 2020. Nå er vi i det som kalles beslutningsfaser. Det er nå det skal skje. Før sommeren så skal vi ha tatt stilling til i enkelte kommuner, kommunestyret, hva kommune vi ønsker å gå sammen med for å danne en ny kommune. Så skal jo regjeringen si sitt, og skal Stortinget si sitt, og så skal det oppnevnes fellesnemnde som skal se på dette her, hvordan man skal få dette her til å gå ihop og så videre. Og så skal det settes til verk da, fra 1. januar 2020. Så er det litt om vedtakene i kommuner. Bare for å forklare hvorfor vi har gjort som vi har gjort. I juni 2014, når kommuneproposisjonen kom, så lå det da et vedtak fra Stortinget om at den ønsket å sette i gang en kommunereform for å få større kommuner. Dette sluttet Ulstein seg til. Vi var helt enige. Vi har sett det lenge at vi på en måte ikke greier å løse en del oppgaver selv, så vi var veldig modne for det. Så i desember samme år så ga vi mandat til prosjektgruppen med å organisere arbeidet, og ordføreren ble da bedt om å ta initiativ overfor de andre kommunene for å få i gang noen samtaler. Det gikk heller dårlig, så dere kanskje husker. Og prosessen stoppet opp. Altså, det var ingen framdrift i det hele tatt på Søre Sunnmøre. Det var spesielt Ørsta Volda som var veldig nølende, og også Herøy som ikke ønsket dette her utgangspunktet.
Hareid koblet seg på regionkommune Sunnmøre prosjektet, altså alle kommunene på Nordre Sunnmøre, 10 kommuner. Eller 9 kommuner var det kanskje i utgangspunktet. Så koblet Hareid seg på, og da gjorde Ulstein det samme for å komme oss i gang med prosessen. Og det ble jobbet med da, frem til høsten, der ble laget en sluttrapport, og det ble lagt frem for kommunestyret, det forrige kommunestyret, som tok denne her rapporten til vitende, men mente da at det arbeidet videre måtte rettes mot Søre Sunnmøre. Skal komme litt tilbake igjen til det. Og så overlåte han da til det nye kommunestyret å ta stilling til om regionkommunen Sunnmøre skulle være en del av prosessen videre. I desember så vedtok kommunestyret den nye organiseringen, både styringsgruppen og så videre. Dette er litt teknisk, kanskje ikke så interessant. Men det som er interessant er at prosessen med Ytre Søre Sunnmøre, eller det som nå heter Runde kommune, enten allikevel ei, den startet opp. 3. desember startet vi opp inn på Sæbø. Hadde da egentlig et krav på oss fra fylkesmannen og regjeringen om at vi skulle være ferdig utgreia til nyttår. Det ble jo litt knapt, så vi brukte også januar til det, før vi tok da et retningsvalg og en høringsmetode. Og bare som et apropos da, så inviterte da i Ulstein kommune Hareid til å inngå intensjonsavtale for disse to kommunene. Men Hareid kommune takket nei til det. Så da har vi altså sett vi med to utgreide alternativ. Det ene det er da regionkommune Sunnmøre, som nå heter regionkommune Ålesund. Og det andre det er det som heter Ytre Søre eller Runde kommune, som er den, det som var utgreidt. Så har det vært gjort noen innbyggerundersøkelser. Og det er gjort over hele Sunnmøre. Slik at en er ringt opp 100 husstander i de små kommunene, 200 husstander i de store, i den første, det var høsten 2014. Og så var det gjentatt en likelydende undersøkelse høsten 2015. Og der økte da Ulstein sine respondenter til 200 for å få et litt bedre statistisk grunnlag. Og resultatet tar det da, de ser dere her da, der ble han da spurt om man ønsket seg sammenslåing med ei eller flere av nabokommunene. I Ulstein så mente i 2014 65%, ja, det var rett, litt ned i 2015. Mens Sunnmøre for øvrig da, de er litt mer skeptiske. Så folk i Ulstein er veldig positive til en sammenslåing. Så om hele Sunnmøre bør bli en kommune, var det også spørt om. I 2014 så var det 4%, og interessant nok da, i 2015 så var det økt til 8%, men fortsatt en ganske liten del. Også spørt om man ville være organisert som i dag. Og der er ulsteiningene utifra den undersøkelsen lite lystende på det. Så er det noen som ikke har noen mening om det, og det er også lov hvis den er usikker. Her ser dere et utdrag fra den undersøkelsen som viser egentlig hvordan folk stemte, eller hva folk sa da. Spørsmålet er i grunnen hvilken eller hvilke av nabokommunene bør Ulstein slå seg sammen med. Det er på en måte spørsmålstillingen. Og så han ser da, totalt 70% av ulsteiningene de er for kommunesammenslåing, eller ny kommune. Og 91% av ulsteiningene de vil til Hareid. Mens 78% av harestølingene de vil til Ulstein. Så ser vi også at til Herøy så er det 47% av ulsteiningene som vil til Herøy, og 46% av herøyværingene ved andre veien. Det som er litt interessant er at det i 2014 så var tallet av herøyværingene som vil til Ulstein, det var 65%. Herøyværingene ble spesielt mer skeptiske til reformer.
ser vi at det er sande. 33% av ulsteiningene vil til sande, og 42% av sandsokningene vil til ulstein. Og til vanilven så er tallet henholdsvis 16 og 42%. Ja. Og så ser vi da at mot øst av Volda så er det ganske få som vil til innover dit, og det er i hvert fall veldig få som vil andre veien. Og det var veldig avklarende for oss, for da fant vi ut at det, okay, da er kanskje det Søre Sunnmøre, storkommuner, 20 kommuner, et blindspor. Og det vi sa med her, Ålesund, alternativet, lite interesse blant folk i Ølstein og gå mot Ålesund. Og det samme er det for så vidt på Hareid. Vi sa akkurat samme bilde, bare så det er sagt. Så basert på dette her, da, og ja, her er noen trender da, fra 2014 og frem, og det, i Ulstein så er bildet stort sett uendret, noen små justeringer, mens Hareid har vært mer skeptisk til reformer, og Ulstein spesielt kanskje, men har vært mer positiv til de andre kommunene. Hareid har vært mer skeptisk til reformer, og til Ulstein spesielt, likevel mer positiv til Hareid og Vanylven. Sande er mer skeptisk til reformer generelt, men der er ikke noen store endringer i forhold til enkeltkommuner. Og Vanylven også har vært mer skeptisk. De var jo de mest positive kommunene i utgangspunktet i 2014, men de har vært mer skeptisk, fortsatt positive, og mer skeptisk til Hareid spesielt, og mer positiv til Hareid. Så det er litt interessante utviklingstrekk. Så gjorde da kommunestyret et retningsvedtak i forhold til dette her, og vi baserte det på disse innbyggerundersøkelsene. Altså vi valgte å lytte til hva folk ønsket. Når han likevel ikke hadde Hareid Ulstein som et alternativ, så var det et signal fra Hareid at han ikke ønsket det, det var den ene. Men også fordi at han ser det at det Hareid Ulstein i utgangspunktet ikke løser de hovedmålene som regjeringen setter med kommunereformen. Altså det er verdt det for smått. Så Ulstein valgte også å forhandle videre med disse fem kommunene, og så parkerte regionkommunealternativet, og så sa han det at hvis forhandlingene skulle stoppe opp, så kunne han da gå i forhandlinger med Hareid og eventuelt flere av de andre kommunene for å se om de fant en annen løsning. Der også regionkommunen Sunnmøre kunne være en del av løsningen. Skal jeg si litt om forhandlingene? Hva som er vært vektlagt i forhandlingene? Jo, alle kommuner er enige om at det er basistjenesten, altså det er tjenesten som vi bruker i daglig, enten med skole, SFO, barnehage, sykehjemsplasser, omsorgsboliger, helsestasjoner, ikke sant? Legetjenester. De tjenester som vi bruker i daglig, de skal ligge der folk bor. Vi skal ikke gjøre noen store endringer på det. Men så skal vi sørge for at disse her litt mer spesialiserte tjenestene, de skal samles, slik at vi får større og bedre fagmiljø. For det ser vi at det er bra både for rekrutteringen og for kvaliteten på tjenestene. Det er derfor vi ikke kommer til samarbeid. Så skal vi ha en sunn kommuneøkonomi uten eiendomsskatt, det er målet. Vi ønsker færre interkommunale samarbeid, så få så råd. Vi skal frigjøre ressurser gjennom tjenesteinnovasjon, altså vi skal jobbe smartere, vi skal gjøre ting annerledes, så gjør at det vi frigjør ressurser. Ingen skal måtte slutte som direkte følge av kommune eller som sammenslåing. Det vet jeg ble kritisert. Folk har spurt meg, ja, hvorfor i all verden skal vi gjøre det da, hvis vi skal beholde alle folk likevel? Hva er vitsen da? Kan det være å fortsette sånn som vi vil? Men poenget er at det vi, i denne nye kommunen så vil det være omtrent 2500 ansatte. Tror det eller ei. Og en veldig stor arbeidsgiver. De aller fleste er tjenesteytende, noen byråkrater. Men der er en bra stor turnover i løpet av et år. Så å ta ned dette her med naturlig avgang, det vil gå ganske raskt. Så skal vi styrke lokaldemokratiet, først og fremst ved å ta i bruk nye metoder. Gjør det enklere for dere som menigmann å ta kontakt med kommuner eller politikere, eller hva noen måtte være. Altså, vi må senke terskelen.
så skal vi ha fokus på attraktivitet og konkurransekraft. Og det er kanskje vårt mest oppbyggende med å jobbe med denne avtalen her, for at det vi har greit i fellesskap å sette litt fokus på hva som er viktig for regionen. Hva skal til for at det hele regionen skal få lov å fortsette å vekse? Og da er det noen viktige grep for god samfunnsutvikling. Ja, vi må satse på å utvikle attraktive tettsteder og boligområder. Folk må ha lyst til å flytte hit, ikke sant? Og de må også ikke ha lyst til å flytte herfra. Vi må ha gode og relevante studieplasser, både i videregående skole og i høyere utdanning, og det er i regionen. Ikke nødvendigvis i disse fem kommunene. Ja, på videregående må vi ha det. Men høyere utdanning så er jo kanskje da først og fremst Ålesund og Volda, men også Molde, som er en viktig høgskoleby. Så må vi benytte oss av forskning og sterke fagmiljøer når vi skal drive med samfunnsutvikling. Altså, vi skal ikke sitte og finne ut selv hvordan vi skal gjøre dette. Vi må lære til andre. Og vi må ha et mye bredere og mangfoldig arbeidsliv. I dag nå har han sluttet å snakke om næringslivet. Han snakker om arbeidslivet, altså det totale arbeidslivet, der også offentlige ansatte inngår. Vi må ha et bredt spekter av arbeidsplasser. Det gjør også at det blir lettere å flytte hit, fordi han kan finne jobb til begge parter. Så trenger vi et rikt og kultur- og idrettsliv, for det er viktig for at folk skal trives. Og vi må jobbe for effektive samferdselsløsninger. For det som er poenget, det er at det kommunene her ute kjemper ikke nødvendigvis mot hverandre, men vi kjemper mot de store byene. Det er dit det ungdommen vår forsvinner, og det er helt greit for at de skal få seg utdanning og så videre, men vi vil jo også ha det tilbake igjen nå. Og vi ønsker at det er folk som skal flytte internt i Norge, like gjerne skal flytte til vår region, som at de har flyttet til de store byene. Det må være målet. Og da må vi stå sammen og jobbe for det. Si litt om noen vanskelige forhandlingspunkter. Det er ikke bare våre frydegamme enn dette her. Det har dere sikkert registrert, men samtidig så synes jeg kanskje også det er litt tabloide. Jeg har ikke opplevd forhandlingene som så vanskelige og stemninger så dårlig. Jeg og Arnulf, vi er jo godt på talefot, og ingen problem med det. Men er det vært noen tema som vi har diskutert mer enn andre, og det med plassering av rådhus, det har vært. Ulstein kommune har vært veldig imot å etablere dette her i Myrvåg. Vi sier litt mer om det. Så har vi diskutert litt om hvordan vi skal fordele arbeidsplassene mellom disse kommunene, for vi er jo enige om at vi skal spre mest mulig av arbeidsplassene. Sektoradministrasjonene, de skal ligge på de eksisterende rådhusene, og så må vi selvsagt ha en sterk strategisk leding samlet på en plass. Så er det gjeldsutviklingen i Ulstein spesielt, og kommuneøkonomien generelt har vært vanskelige tema, som jeg føler vi har kommet ganske greit ut av. Likevel, det har vært mindre bindinger på Ulstein sin gjeld eller nye prosjekt og gjeldsopptaking etter hvert, fordi han ser det at Ulstein tross alt har en ganske god økonomi. Altså vi har god styring på økonomien, og vi har en positiv bunnlinje over tid. Så er det med avstander og struktur, det er selvsagt vanskelig. Altså, Vanylven med sine store avstander er en utfordring, både for deg og det vil også være det i den nye kommunen. Så det er vi måtte snakke litt om det også, men jeg føler at vi er ganske opptegnet av, eller enige om at det må noen strukturendringer til etter hvert, hvis grunnlaget for å drive skole og så videre vært for lite. Men samtidig så må vi forstå det at Vanylven har et helt annet utgangspunkt enn det de andre kommunene er. Nettopp på grunn av avstander. Jeg kan ta et eksempel. Hvis en tenker seg at Vanylven skulle ha hatt bare en skole. Det kunne ha hatt. Det hadde vært en passelig stor skole. Sånn sett, med ikke alt for mange elever.
Men avstandene, for eksempel hvis han skal ha tatt skyss av folk fra Øvstialm-Klovdalen i Åheim og til Fiskå, så er det like langt som herifra og til Larsnes. Det tror jeg alle her skjønner, at det vil ikke gå. Send ikke en seksåring på skole, ruta så lenge. Så det er en spesiell situasjon. Så er det dette med varetaking av lokaldemokratiet. Det har vært mye diskusjon hvordan vi skal innordne oss der. Om vi skal ha kommunedelsutvalg, en enkelt kommune, hvor mange vi skal ha i kommunestyret, og hvordan vi skal ivareta lokaldemokratiet. Og der er vel egentlig Ulstein og Herøy vår på linje, at vi ønsker ikke så her kommunedelsutvalget, fordi at det vil være med på å sementere de gamle strukturerne, framfor på en måte å bygge en ny kommune. Vi tror mer på andre metoder for å ivareta ta folk sin interesse. Når vi ser, dette her er jo det nye området, og det vi ser da, det er at det er størst befolkningskonsentrasjon i nord, med Hareid, Ulsteinvik og Fosnavåg, og så er det da mest spredt i sør med Vanylven. Vanylven er i areal like stor som de andre kommunene til sammen, så det er en stor kommune. Vi har vært veldig klar på at vi ikke ønsker Myrvåg som et lokalisering av et kommunesenter eller rådhus. Fordi vi mener at det vi må gjøre, det som er viktig, som Ole Helge her er det glad for at han sa, vi må satse på de tettstadene som vi har. For det er det som gjør at det folk vil bo her, ikke sant? Jeg bruker å si det at jeg kunne aldri ha tenkt meg ut av Dimna selv. Nå kan jeg enda fornærme en kvann, men jeg kunne aldri ha tenkt meg bort i Vik. Men jeg vet heller ikke om jeg kunne ha tenkt meg bort på Dimna hvis jeg ikke hadde hatt Ulsteinvik. Det er noe med å være tilknyttet en del urbane kvaliteter som vi har. Det er viktig, rett og slett, for at vi skal trives. Og det har vi hatt veldig fokus på de siste årene. Eller lenge, faktisk, så har vi jobbet med tettstadsutvikling og sentrumsutvikling. Og vi har hatt gode resultat. Vi ser at det virker. I fjor, så hadde, når det begynte å bytte med industrien og oljeprisen og alt dette her, det kjenner vi til, så satt vi egentlig bare og ventet på at det nå får vi folketalsnedgången. Fjerde kvartal kom sikkert til å bli skikkelig dårlig. Fasiten, det viser det at det fjerde kvartal var faktisk det beste kvartalet i Ulstein når det gjaldt folkevekst. Det har vi aldri trodd. Og vi tror det at vi har hatt fokus på attraktivitet, tettstadsutvikling, det har faktisk hatt noe å bety i den sammenhengen. Så får vi se hvordan det går videre, og det er jo vanskelig å spå, naturligvis. Så vi har hatt fokus på bolyst og trivsel i sentrum, og vi tror på det. Vi jobber for det, og det skal vi fortsette å gjøre. Og det har vært veldig viktig for Ulstein kommune i disse forhandlingene, å si at dette der, det er kanskje nok det aller viktigste å styre med. I tillegg til at vi skal ha gode tjenester, men det er selvsagt ting. Så hva mener folket? Det er vi veldig interessert i. Vi er vel en av de få kommunene som både har folkerøsting og opinionsundersøking. Og litt av grunnen til at vi ønsker opinionsundersøkelsen, det er for at vi skal kunne teste styrker i meningen til folk. Altså, hvor sterkt mener du det du gjør? Er du veldig enig? Er du veldig uenig? Ikke sant? Det får vi svar på gjennom intensjonsavtalen. Det gjør ikke vi med et ja-nei spørsmål. Og vi kan spørre om en del ting som vi ikke spør om i folkerøstingen. For eksempel så spør vi i opinionsundersøkelsen om hva alternativ folk ønsker dersom Runde kommune ikke blir noe tatt. Da får han svare på om det han ønsker Hareid Ulstein som et alternativ. For eksempel.
Og 500 innbyggere, det er et ganske solid statistisk grunnlag. Så det skal dere være ganske trygge på, at det er rimelig etterrettelig. Og ikke minst så når det alle grupper. Så der ligger en bestilling fra oss, som vi har litt store forventninger til. Ja. Så det er opinionsundersøkingen. Resultatet av det, det vet jeg offentliggjort etter at valglokalet er stengt den 19. mai. Slik at det ikke på en måte det skal påvirke hva folk mener under når de går til valgurna. Så er da folkerøstingen 19. mai, ja. Prøv å gjøre det som normalt som mulig i forhold til andre valg. Altså vi har røsting i alle krinsene som vi normalt har røsting i. At vi ikke bare har ett, sånn som enkelte foreslår, men vi gjør det så normalt som mulig. Rutiner og alt dette prøver å gjøre gjenkjennelig for folk. Så er vi førhåndsrøsting fra i dag av og frem til 13. mai, og det skjer på rådhuset. Mellom klokka 8 og 16, ja, og så har vi en lang dag da, siste veka til klokka 18 på torsdagen der. Så skal vi ut på sykehjem og eldresenter den 2. mai, og så ha forhåndsrøsting der, slik at det gjør det som på et vanlig valg. Og så er det da skolene, altså ungdomsskolen og videregående skole, de får forhåndsstemme 9. mai på skolene, slik at vi er sikre på at det er flest mulig av de unge også vært med og så gi et råd. Så er det tre valg da på røstsedlen. Det er da denne her runde kommune som vi har kalt det. Og, eller at det er en ønske at Ulstein skal holde fram som egen kommune. Eller for den som er veldig usikker og som egentlig ikke vet hva han ønsker, men som likevel mener han bør stemme noe. Han kan stemme, jeg vet ikke. Og så er det da mange som har spurt meg. Ja, men hva med det? Jeg mener jo at det Harald Ulstein burde være et alternativ, eller jeg mener at det regionkommunen Sunnmøre skulle være et alternativ. Ja, da mener jeg at det folk heller bør stemme blankt. De bør møte opp i valglokalet, ta en valgseddel, legge i urna uten å krysse av for noe som helst. Da viser han at han er ikke fornøyd med alternativer. Det skal ikke vi vært fornærmet for. Det er helt greit det. Det viktigste er at folk får si det de vil. For sitter du hjemme i protest, så hjelper ikke det noe som helst. Da hører ikke vi på deg i det hele tatt. Det eneste han oppnår er at det rådet til politikerne det blir svakere. Det blir dårligere. For vi vet ikke. Altså, det blir tolket som at dere ikke bryr dere. Altså, får vi mindre enn halvparten som møter opp på folkerøstinger og gir stemme, så ok, nei, men dette her bryr ikke folk seg om. Dette får vi bare vi bestemme. Så møt opp og gi stemmer dere. Det er kanskje det viktigste rådet, selv om den er blunke. Så gir vi litt informasjon. Det er det dere har fått utdelt her. Jeg ser at det er en del av dere som har tatt det. Det kommer ut til alle husstander. Og her står avtalen gjengitt i sin helhet. Der står litt faktaopplysninger og litt informasjon om folkerøstinger. Og den som ønsker mer informasjon, for det er ganske mye informasjon, den kan gå inn på ulsteinkommune.no/kommunereform. Der finner han både grunnlagsdokument fra regjering, og der er nok å lese på, for å si sånn. Jeg tror ikke det er så mange som gjør det, men der er i hvert fall en mulighet. Så med det så vil jeg takke for oppmerksomheten så langt. Og så vil jeg invitere ordførerne hit fram, fra de andre kommunene, så vi kan åpne for spørsmål fra salen. Skal jeg få noe?